Jeg heter Vetle, og jeg så heldig at jeg får lov til å jobbe her I kirka, og spesifikt med denne forsamlingen, med kreativitet og lovsang, og med online kirke. Så akkurat nå sitter det noen mennesker bak på et lite rom der, og filmer gudstjenesten ut til den store verden. Og det synes jeg litt kult å tenke på. Det har vært covid, og I de årene som Norge var stengt, så har jeg rukket å gifte meg. Jeg har rukket å, ja, jeg har rukket å bli ferdig å studere teologi, og jeg har rukket å lande drømmejobben her I kirka, I hvert fall min drømmejobb. Så jeg gleder meg til å tale I kveld, og jeg håper at jeg kan få lov til å formidle noe av rikdommen I troen. Vi skal få se et bilde, og dette forsiden fra min aller første bibel. En bibel som ble gitt meg I gave I slutten av tenåringene av en dame som så meg, og som ville investere I meg, og som hadde fått erfare troen på Jesus så sterkt at hun hadde lyst til å gi den videre. Og den 24. juni 2009 så var det ikke sånn at livet mitt ble snudd helt på hodet. Ukene etterpå den sommerferien, så var det ikke sånn at det skjedde noe ekstraordinært eller noe spesielt. Men dette skulle få lov til å være et frø, en start på min reise mot Jesus, som gjorde at jeg til slutt tok imot ham som frelser. Og dette mitt utgangspunkt når jeg snakker til dere I dag. Jeg tror på Jesus. Jeg tror på at det som står I denne boken Guds ord og sant. Og jeg håper virkelig at jeg kan formidle noe av det som står her til dere I dag. Så jeg ber, kjære Jesus, takk for at du bygger din kirke I Oslo, I Norge og I verden. Takk for at vi får lov til å være en del av det du gjør. Og hjelp meg å tale sant om deg. I Jesu navn. Amen. Som Hanne sa I innledningen, så feiret vi for noen uker siden påske. Påske som selve klimakset I den kristne fortellingen, hvor vi får høre om Jesus Kristus som villig lar seg henge på et kors for å ta all vår synd, så vi kan bli tilgitt. Og det vi har lyst på, og lyst til å gjøre som kirke I disse ukene etter påske, det å se nærmere på hva påskens fortelling har å si for livene våre I dag. Og det gjør vi gjennom å lese en bok, eller rettere sagt et brev I det nye testamentet sammen, nemlig Galaterbrevet. Så hvis du var her for to uker siden, så hørte du Andreas Segertun tale om hvorfor vi skal høre på Paulus, forfatteren av Galaterbrevet. Forrige uke så talte Carl Inge Tangen til oss om hvorfor lære viktig. Og I dag så skal vi altså dykke ned I kapittel 3. Og vi skal se på to ord som kan bli sagt med både iver, men også en litt betent baktone, nemlig tro og lov. Og vi skal rett og slett starte med å lese starten av Galaterbrevet 3 sammen. Og her møter du en ganske irritert og sur Paulus. Og vi leser, uforstandige galatere. Ikke den beste måten å starte et brev. Hvem har forhekset dere? Dere som har fått Jesus Kristus malt for øynene som den korsfestede. Svar meg på én ting. Fikk dere ånden ved lovgjerninger eller ved å høre og tro? Dere så uforstandige? Dere begynte ved ånden. Vil dere nå fullføre med kjøttet? Har dere opplevd alt dette forgjeves, hvis det da var forgjeves? Han som gir dere ånden og gjør under blant dere, gjør han det ved lovgjerninger eller ved at dere hører og tror? Jeg vet ikke hvor ofte I ditt liv du så irritert at du bare snakker I retoriske spørsmål. Jeg vet I hvert fall at når jeg gjør det, så det fordi jeg ganske sikker på at jeg har rett, og på at jeg vet hva jeg snakker om. Og disse versene, de står som Paulus sin teologiske argumentasjon I Galaterbrevet 3. Så vi skal se litt nærmere på hvorfor
Paulus føler at han må være så tydelig og streng og retorisk med disse menneskene. Så aller først litt kontekst. Menneskene I Galatia, de var på mange måter troende barn av Paulus. Han hadde forsynt evangeliet om den oppstandende Jesus, om påskens budskap for dem. Kanskje på samme måte som denne damen jeg fortalte om ga meg min aller første bibel, fordi hun ville investere og så noe I meg. Så hadde Paulus investert og virkelig sådd inn I menighetene I Galatia. Men nå, når Paulus var dratt videre, så hadde det kommet nye stemmer I hans fravær som løftet opp loven, alt du måtte gjøre av indre og ytre handlinger for å leve ut troen. Men det de sa, det stemte jo ikke helt overens med denne ufortjente tilgivelsen som Jesus ga oss på korset. Paulus skriver selv, den rettferdige skal leve ved tro, og loven spør ikke etter tro. Og så fortsetter han. Men Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse da han kom under forbannelse for vår skyld. Dere skjønner, dette korset, påskens budskap, Jesus Kristus døende på et kors, korsfestet. Han så for ned til dødsriket, men sto opp igjen. Han var det mest sentrale for Paulus, og ikke bare som et symbol, men som mer enn det, for uten korset, hvor var da våre menneskers tilgivelse? John Stott, som prest, britisk prest, forfatter og blant annet vært med I å skrive Lusanne-traktaten, for deg som nerd nok til å vite hva det han sier det så tydelig. Det ikke noe kristendom uten korset. Så hvis korset sentral I vår tro, så det ikke troen på Jesus Kristus. Og dette bildet, det var det Paulus hadde malt fram for menneskene I Galatia. Men til hans store fortvilelse, så hadde de begynt å høre mer og mer på disse loviske andre stemmene som fortalte hva vi måtte gjøre for å holde oss innenfor. Det ikke lettere? Det må være en catch. Det kan ikke være så lett. Det kan ikke bare gratis. Jeg må gjøre noe. Altså, ikke mye, men jeg må vel gjøre litt. Vi lever jo I et transaksjonssamfunn I dag. Du gjør noe for meg, og jeg gjør noe for deg, og sammen så har vi en felles interesse av at vi tjener hverandre. Men denne tankegangen, den arresterer Paulus. Han skriver, svar meg på en ting. Fikk dere ånden ved lovgjerninger, eller ved å høre og tro? Høre og tro? Jeg som har studert teologi og anser meg selv som en nerd på det området I hvert fall. Jeg synes det spennende å lese store apologeter, folk som skal forsvare troen vitenskapelig og finne begrunnelser for alt mulig rart. Det er spennende å lese, men her går kanskje Paulus litt bort fra det filosofiske og det vitenskapelige, og han går tilbake til kanskje det som har vært det mest sentrale I pinsebevegelsen, den tradisjon som denne kirken kommer ut ifra. For han går tilbake til erfaringen. Folk kan diskutere til de blir grønne I hodet. Altså bare skru på NRK-debattene hvilken som helst dag I uka, og du ser voksne mennesker oppføre seg som små drittunger, snakke I munnen på hverandre og skrikende og høye, og jeg vet ikke. Men din opplevelse, din erfaring, den det vanskelig å diskutere seg rundt. Og hør meg nå, din erfaring, den ikke nødvendigvis sannhet, men den din opplevde sannhet der og da, I det øyeblikket. Så når Paulus stiller dette spørsmålet, fikk dere ånden ved å leve rett loven? Eller ved tro.
så vet han veldig godt hvilke retorisk grep han gjør. Fordi som sagt, Paulus, han hadde jo forsynt evangeliet for dem i første omgang. Videre skriver Paulus, har dere opplevd alt dette forgjeves? Han som gir dere ånden og gjør under blant dere. Gjør han det ved lovgjerninger eller ved at dere hører og tror? Det er kanskje tydelig for oss at menigheten i Galatia, det var et karismatisk sted, fordi Paulus snakker så mye om hva de har opplevd, hva de har erfart i første omgang når Paulus selv var der. Og det er få ting som setter en så dype spor som nettopp en erfaring. Jeg husker første gang jeg på ungdomsskolen tok opp en gitar, dro en akkord, satt og spilte litt, tok opp en gitar dagen etterpå, og så begynte jeg. Dette går litt lett for meg. Jeg husker første gang en kompis virkelig sto opp for meg, og jeg fikk kjenne på kroppen hva et vennskap kan være. Jeg husker første gang min mor ringte meg litt skjelven i stemmen og sa at en i familien vår hadde gått bort. Og jeg skjønte at fra nå av blir ting annerledes. Det er noen øyeblikk som virkelig har fått forme meg som person. Men det er få ting som har fått endret livskursen min så mye som en sommer i 2015 når jeg ble fylt av den hellige ånd, eller fikk erfare Jesus, eller hva enn forskjellige tradisjoner vi kaller det, men fikk mitt møte med en Gud som ville noe med mitt liv, og som gjorde at jeg etter mye om og men havnet nettopp her i Philadelphia-kirken, og fikk et kristent fellesskap rundt meg. Hør, en religiøs erfaring, den endrer fortiden, og den former fremtiden for alltid. Nå snakker jeg ikke om en følelsesåpenbaring, for vi vet at følelser de endrer seg, de går i bølgedaler, og de er ikke det letteste å bygge noe varig på. Så det Paulus prøver på her, det er å løfte opp dette frelsesøyeblikket. Denne opplevelsen, erfaringen menneskene hadde når de tok imot Jesus som den korsfestede frelser. Er det ikke lettere å glemme at troen, den blir gitt meg og deg i gave? Ikke på grunn av vår egen prestasjon, men av et Guds under. Det er bare noen uker siden det var påske, og vi feiret påskevandring her i Philadelphia. Jeg fikk lov til å følge Egil Svartdal og et fantastisk musikalsteam male ut denne påskefortellingen. Og noe som virkelig grep hjertet mitt, det var når vi så på denne røveren som ble korsfestet på korset ved siden av Jesus. Og i sitt siste time der på det korset, så sier han til Jesus, Herre, husk på meg. Husk på meg. Vi gjør det ofte så vanskelig dette med å komme til tro, dette å bli frelst. Men denne røveren, han sier, husk på meg. Han ba om en tanke. Han ble gitt hele paradiset. Hans tanke var nok. Tro og lov. To ord som ofte har blitt satt opp mot hverandre av kristne. Vi liker å sette hverandre i bås. De følger ikke reglene. De har ikke forstått nåden. De gjør hva de vil. Alt er bare kjærlighet. Og jeg skal ikke sette Martin Luther, mannen bak, ja, den lutherske kirke, som norske kirke blant annet er en del av. Jeg skal ikke sette han i bås. Men Luther hadde et ordentlig problem med tekster som står blant annet i Jakobs brev i Bibelen. Brevet som er kjent for hva er tro uten gjerninger til å backe det. For Luther, han brant for å forsyne troen og troen alene, eller sola fide, til alle verdens syndige mennesker. Og dere, Bibelen,
den full av tekster, som, akkurat som i Jakobs brev, som sier noe om at hva vi gjør, det betyr noe. Hvordan vi handler, det sier noe om hvem vi er. Men spørsmålet jeg vil stille nå, det hva har definisjonsmakten over oss og troen vår? Det først og fremst gjerningene og hva vi gjør? Eller det det som Luther sier så fint, troen og troen alene? Paulus, han har altså så langt argumentert for galaterne ved å vekke følelser ved å se til denne erfaringen. Men så velger han å løfte opp grunnvollen, skriften, tradisjonen. Og by the way, hvis du har en erfaring, så vel dette den ultimate måte til å teste om det en sunn erfaring. Stemmer det overens med det som står i denne boka? Eller har du bare plutselig fått et magisk brev fra himmelen som bør inn i Bibelen, men som ingen andre mennesker har kjent på eller sett? Da du kanskje litt på jordet. Men uansett, Paulus, han starter med erfaring, og så går han videre til tradisjonen. Og vi skal lese fra vers 6-9. Om Abraham, altså helt tilbake til Abraham, heter det. Han trodde Gud, og derfor regnet Gud ham som rettferdig. Så forstår dere at det de som tror som Abrahams barn. Skriften forutså at Gud ville rettferdiggjøre hedningene ved tro. Og den forsynte på forhånd dette gode budskapet til Abraham. I deg skal alle folkeslag velsignes. Derfor blir de som tror velsignet sammen med den troende Abraham. Og det kanskje ikke det første du tenker på når du leser denne teksten. Men her gjør Paulus noe genialt. For han løfter opp to perspektiver på en gang. Han løfter opp at det vår tro som rettferdiggjør oss. Men han løfter også opp at Jesus hele verdens frelser. Ikke bare en jødenes konge, men en frelser sendt til hele verden. Kapittel 3, som vi leser nå, avslutter med de for mange kjente ordene. Her ikke jøde eller greker, her ikke slave eller fri. Her ikke mann eller kvinne. For dere alle en i Kristus Jesus, og hører dere Kristus til, dere Abrahams ett og arvinger etter løftet. Vi på slutten av vår 40, starten av vår 50. Og spørsmålet som vi nå har hørt om det det tro eller gjerninger som frelser oss? De hedningkristne, altså de som ikke i første omgang hadde vært jøder, men hedninger som oss, som hadde kommet til tro, må de omskjæres, eller hvordan skal de leve? Men hva har det å si for meg og deg i dag? Før jeg ble kristen, så hadde jeg egentlig ikke så mange fordommer eller tanker om hvordan det kristne livet var, fordi, skal jeg være helt ærlig, så tenkte jeg ikke så veldig mye over det. Men jo mer jeg har kommet inn i denne kristensfæren, eller hva enn du skal kalle det, så slår det meg, hva kan jeg gjøre, hva skal jeg gjøre, hva bør jeg gjøre, hvordan? Hvordan? Og jeg tviler veldig sterkt på at noen av oss her inne føler på at vi ikke lever etter Toraen. Jeg har i hvert fall aldri følt dårlig samvittighet for at jeg har spist et ordentlig kjøttmåltid med et glass melk. Jeg vet ikke med deg. Men det andre ting vi kjenner på? Og hvor går egentlig skillelinjene mellom usunne regler og gode gjerder? Du skal ikke slå ihjel. Jeg tror vi alle enige. Du skal ikke banne. Jeg kan se på NRK eller TV2 på hvilket som helst program, og jeg ser kjendiser som banner, men oftere enn ikke så hører jeg, oi, jeg skal ikke banne på TV. Det liksom allment akseptert at banning noe man i hvert fall ikke gjør på TV, eller offentlig, jeg vet ikke ofte du på TV. Men vi skal være så travle vi kan.
Vi skal få gjort mest mulig, men tanken om å holde en dag, en hviledag hellig, den, det er i hvert fall viktig for oss. Du skal ikke tale usant om de neste. Vi får det ikke til, men jeg tror vi alle er enige. Hva med denne? Du skal ikke spille kortspill. Ja, jeg vet jeg litt banal nå, men for mange så har nettopp kortspillet vært et sårt tema i forhold til deres tro. Men la meg gjøre det litt vanskeligere for oss da. For å være kristen, kan du drikke alkohol? Kan du være samboer? Hvor går grensen for sex før ekteskap? Eller er det egentlig en grense der? Det er ganske mange spørsmål vi møter på oss som er lette, som er vanskelig, som er betente, logiske, bibelske, og ganske mange som kanskje bare er menneskeskapt. Og derfor er det så viktig at vi stopper her et sekund og holder tunga vår rett i munnen og ikke stokker ordene. For vi må kunne forkynne evangeliet om Jesus Kristus sånn som det er, uten å ta noe fra. Men også uten å legge noe til. Vi er rettferdiggjort ved tro. Troens gave. Og vi blir helliggjort, altså formet gjennom den hellige ånd. Og gjennom nettopp å få leve med Jesus. Så greit, Etle. Troen, den gitt i gave. Men jeg klarer ikke slippe den for å forbli kristen. Må jeg holde meg innenfor disse rammene? Eller finnes det ikke noen rammer? Er troen og troen alene nok? Vi går tilbake til kapittel 3 og leser. Før troen kom, var vi i varetekt under loven, innestengt, helt til den tro som skulle komme ble åpenbart. Slik var loven vår vokter til Kristus kom, for at vi skulle bli kjent rettferdige ved tro. Men nå, når troen har kommet, er vi ikke lenger under vokteren. Paulus skriver ikke at loven er ond, men Paulus skriver at denne loven er som et forstørrelsesglass som viser oss vår tilkortkommenhet. Og hvor mye vi alle mennesker, trenger denne frelseren Jesus. Dere, vi står i nådens tidsalder. Vi står etter oppstandelsen. Men allikevel så opplever jeg stadig vekk at jeg tar meg selv i å bygge trygge gjerder rundt meg selv. Et lovens gjerde, om du vil. Som at Jesus ikke er nok. Som at det som står her ikke er nok, fordi Jesus fikk det ikke helt tydelig frem. Og Paulus, han skriver mye inn i sin hedningkristne og jødekristne kontekst. Altså de som var jøder og tok imot Jesus, og de som var hedninger som oss, og hadde tatt imot Jesus. Men jeg tror at vi ofte bygger nettopp gjerder rundt våre liv og rundt kirkene våre. For hør, Jesus kom ikke for å heve kravene. Men han kom for å senke dem. Og ikke, hør meg feil nå, jeg snakker ikke om å ikke bry seg om helliggjørelse, altså å bli formet mer lik Jesus, eller ikke bry seg om noe form for kristen etikk eller bibelsk visdom. Men hør, det som former oss mennesker til disipler, til å bli mer lik Jesus, det er nettopp Jesus selv. Og ikke disse gjerdene, våre krav og vår lov. Jeg vet ikke hvordan du oppfører deg med den du bor med, eller de du bor med, eller med vennene dine.
Jeg har vært freelancer i mange år. Jeg er vant til å være min egen sjef. Og jeg må innrømme at av og til så blir jeg ganske flau over min egen oppførsel i møte med kona mi også Marit. For når vi setter oss ned hjemme og snakker om hva som burde bli gjort, hun har ofte mest oversikt over hva som burde bli gjort, så tar jeg meg selv i å svare litt hurtig og krast eller svende et stygt blikk til henne uten at jeg egentlig tenker over hvorfor jeg gjør det eller at hun egentlig gjør noe galt. Fordi jeg vil jo bestemme selv over mitt eget liv. Ingen skal fortelle meg hva jeg skal gjøre. Litt barnslig, jeg vet det. Men er det ikke litt menneskelig? Det vi må gjøre, det blir aldri like lystbetont eller motiverende som det vi gjør ut av kjærlighet. Det vi gjør etter eget ønske. Evangeliet om Jesus Kristus, det er at vi blir rettferdiggjort ved tro og troen alene og formet gjennom Guds ånd og hans tilgivelse og grenseløse nåde. Til slutt har jeg lyst til å si to ting. Og det første er til deg som sitter her i salen og som enda ikke helt har turt å ta Jesus Kristus inn i livet ditt. Eller som føler at troen har kommet litt på avstand. Nettopp fordi du ikke klarer å se for deg hvordan dette kristenlivet kan se ut, eller skal se ut, eller at det ikke helt blir som du tenker. Til deg har jeg lyst til å si at Jesus Kristus døde på et kors for alle mennesker. Og det inkluderer deg. Og din lille tro, den er nok. Det handler ikke om dine gjerninger, men om din tro. Så kom, kom og feir nattverd med oss, Jesu kirke, i dag. Kom tomhendt og ta imot det som vi har blitt gitt. Og til deg som sitter her nå, og kanskje er litt provosert. Stå Vetle nå og snakke bare om et kristent liv uten gjerninger. Et liv som ikke backer opp den troen som vi har. Hør nå. Et kristent disippelskap påvirker hele livet. Bibelen snakker masse om hvordan vi burde leve livene våre. Men troens gave, den er nettopp en gave gitt til alle mennesker, like ufortjent. En nåde ingen makter å fortjene. Hør. Her er ikke jøde eller greker, slave eller fri. Her er ikke mann eller kvinne. Her er ikke superkristen eller vanlig kristen. Her er ikke konservativ eller liberal kristen. Men her er vi mennesker som alle trenger nåde. En nåde vi mottar ufortjent og som får bære oss gjennom livet. I Jesu navn. Amen.